just hold tight. We're up the moonlight, believe in the magic. On site, we'll make it feel just right. Fra sminkebordet til hår. Se så fint det utenfor hos meg noen ganger. På morgenen så det liksom sånn, det tåker liksom over hele veien. Det så fint! Deilig å endelig prate med dere igjen. Vet du hva? Det skjer så mye i alles liv akkurat nå. Det skjer så mye i vennene mine sitt liv. Det skjer så mye i mitt liv. At jeg føler at jeg bare må være litt til stede for alle nå. Det rett før jul. Snart så skal jeg være hjemme hele desember. Da skal jeg ikke reise. Ja, det kan gå til at jeg skal reise litt. Men jeg skal nesten ikke reise i hvert fall. Vet du, det faktisk noe jeg ser veldig, veldig frem til, og jeg gleder meg til alle de gøye tingene som skjer i jula. Jeg tror jeg skal på 3 eller 4 julebord. Jeg skal på masse koselige kvelder, drikke kakao, og bare... Det blir så digg! Og vet dere hva? Det her veldig gøy for meg. Jeg har ikke fortalt dere det enda, og jeg har alltid vært litt sånn hemmelighetsfull rundt det her. Men jeg, Eveline Karlsen, jeg har egentlig et veldig langt navn, visste dere det? Ja, Eveline Karlsen har kjøpt seg ny bil! Yay! Jeg har kjøpt meg en helt ny bil som jeg kommer til å hente, mest sannsynlig og forhåpentligvis, i desember. Gleder meg så! Jeg tror jeg kommer til å vente med å vise dere hvordan bilen er, før jeg får bilen. Men det en kul bil, om jeg får lov til å si det selv. Så det betyr at vi har masse å se frem til fremover. Altså, ny bil, masse gøy som skjer, masse jobb. Ja. Men som dere sikkert vet, så det jo sånn jeg trives med å ha det. Jeg trives med å ha så mye å gjøre at jeg nesten ikke vet noen ting. Så nå jeg i hvert fall på vei på jobb. Klokka snart 8:30. Jeg skal på Hercules i dag, og jeg skal åpne. Jeg skal være der frem til 14:00, så det en veldig kort dag. Men da får jeg tid til masse i kveld, og jeg skal lage giveaway både her på YouTube og på Instagram. Det blir gøy. Jeg har masse gøy å gi bort. Og så skal jeg planlegge videoer fremover, for det har jeg heller ikke gjort i det siste. Det derfor det heller ikke har kommet noen sånn... Det har ikke kommet noen planlagte videoer, for jeg har jo ikke planlagt noe. Og så skal jeg gjøre reiseregninger, noe av det verste jeg vet, men også noe av det beste jeg vet å få gjort. Nå skal jeg sette på min favorittsang nå for tida, og så skal jeg bare kose meg bort til Hercules. Beautiful, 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 beautiful angel. Love your imperfections, every anger. Beautiful, beautiful life. Det trengs litt energipåfyll fra morgenen altså. Vet du hva? Jeg var på spinning i går. Altså, jeg har ikke vært på spinning på... Ja, det veldig lenge siden, og får et lys. Og jeg trodde jeg kommer til å være så større i dag, men vet du hva? Forløpig så kjenner jeg ingenting. Kan hende jeg våkner opp i morgen stiv som en stokk. Hvem vet? Se, vi har fått opp litt jul også. Så koselig. Husker dere jeg holdt på med det prosjektet her? Jeg har en vlogg fra det. Nå det ute i butikken. Se så gøy, nå det Celebrate Now by Eveline Karlsen. Så nå det her en kampanje i alle butikkene, alle Fredrik Louisa butikkene. Det ikke jeg som har laget liksom, de produktene her, men jeg har laget den looken og den looken. Kult! Frem til 23. november gir vi deg minus 25% på all hudpleie til ansikt. Kunne du denne var det? Hilsen Fredrik og Louisa-jentene. Det litt av tilbud. Det litt av tilbud. Det et kupp, skal jeg si det. Vi ferdige på jobb. Klokka 3. Tenk å være ferdig på jobb klokka 3.
kjenner at det varmer mitt hjerte. Så får jeg heller hjem og jobbe. For et nydelig vær. Vi koser oss. 1, 2, 3, 4, 5. Se så mye finere ting er når det er fint vær. Nå lyser sola inn de skittende rutene mine, og så bare skinner det liksom. Ja, jeg blir glad. Nå er jeg i hvert fall hjemme igjen, og jeg må få meg litt mat. Jeg er kjempesulten. Jeg tenkte jeg skulle begynne. Å, se! Fint vær! Jeg har i hvert fall salsa til taco, ketchup og senep. Vet du hva? Det blir faktisk havregrøt til... Hva klokka? Er det middag? Er det lunsj? Det er sånn midt i mellom. Havregrøt, det er godt på magen. Det er lenge siden jeg spiste nå. Jeg pleier å spise hver morgen, men jeg har ikke gjort det i det siste. Og hvis dere lurer på hvordan det her lages, så er det gryn. Cirka så mye. Sleiv til å røre. Jeg pleier å ta nesten et fullt sånn glass oppi der. Så kan det stå og kose seg litt. Det er faktisk ikke verre enn det. Det er en del av dere som har spurt hvordan jeg lager havregrøt, og det er så enkelt. Etterpå så tar jeg på honning, og så tar jeg på kanel, og så tar jeg på melk. Jeg skal forresten vise dere noe jeg kjøpte i dag. Det er egentlig, egentlig ikke en fin ting. Jeg kjøpte på Big Book en jumpsuit. Jeg har ikke prøvd den heller, jeg vet ikke om den passer. Den er liksom sånn velur. Skal jeg prøve den? Jeg prøver. Den var jo litt rar. Den var dritrar. Eller var den det? Jeg tenkte det kunne være en sånn deilig jumpsuit å ha nå fremover. Ja, ja. Jeg går med litt nå og ser hva jeg syns. Jeg har forresten også fiksa neglene. Det vet jeg ikke om jeg har vist dere. Skal vi se. Her ser dere, jeg har fått litt lenge negler. Jeg hadde sånne her negler før. Hvis dere ser på de gamle videoene mine, så hadde jeg sånne her negler i alle forskjellige farger og former og alt. Jeg synes egentlig det er veldig gøy med... Men det er ikke gøy, jeg synes det er litt fint å ha litt negler. Ok, nå er det ikke lenge igjen. Skal jeg hente en bolle? Da er maten servert. Hallo! Hei, Tommy. Hei. Ikke noe stress. Snakkes! Ok, ha det. Ok, nå har jeg sittet og jobbet en liten stund, men jeg tenkte jeg kunne finne fram noen av de tingene som jeg tenkte jeg skulle ha i den giveawayen her. Jeg kommer til å finne ut hva dere skal gjøre, og så kommer jeg til å skrive det under, men sikkert et eller annet sånn del favoritt høstting å gjøre, eller... Ja, jeg skriver det under. Hvertfall, dere kan vinne den her fra Urban Decay. Dette er de Vice Liquid lipstickene. Dette er i fargen Blackmail. Og så har vi den her som kan brukes litt av alt, som kan brukes på lepper, på øyne. Det også er fra Urban Decay. Grunnen til at jeg gir bort de her er fordi at jeg har to. Også det sykt fine palettet her fra NYX. Jeg kan ikke åpne det, for da bryter jeg liksom forseglinga. Men det er så fint. Det her er i smokescreen-fargen. Det er det Ultimate Palette. Sist, men ikke minst, også en kost fra Urban Decay. Det er en highlighter og en concealer/foundation-kost. Kan brukes som hva som helst. Bruk det til kremhighlighter for eksempel, og det til pudder. Hva som helst. Jeg kommer til å putte mer ting i denne her, og så skriver jeg reglene under. Da er jeg tilbake, og jeg fikk akkurat den her på døra. DHL var innom en liten tur. De har egentlig vært innom et par ganger tidligere, men jeg har bare fått masse sånne lapper om at jeg ikke har vært hjemme. Nå får vi se hva som er... Hva er dette? Oi! Det er også fra... Oi! Også fra NYX. Ja, så det kommer med en sånn liten lapp, sånn husk å si at dette er enten annonse eller reklame. Ja, det er i hvert fall produkter som er presseprøver eller tilsendt. Oi! Oi! Hallo, se! De er pakka inn som gaver! Julegaver! Er det sånn at man skal vente? Oi! Jeg ser hva dette er. Jeg ser faktisk hva det er, fordi jeg har vunnet. Ja, se nå. Jeg vant nemlig den her, når jeg var på sånt event med NYX tidligere. Ja, jeg har ikke åpnet den enda. Kanskje skal jeg gjøre det? Jeg vant hvertfall den julekalenderen her på en sånne lotterigreier. Og så ser det ut som... Oi. Se på den!
Se så kul den er, og det er en skikkelig kul kalender faktisk, for du får med masse, masse leppeprodukter i forskjellige typer leppeprodukter. Altså det kan være liquid lipstick, det kan være vanlig lipstick, det kan være gloss. Så siden jeg har den her fra før, så tenker jeg, den her går på en annen giveaway, så selvfølgelig så skal dere også få teste det. Dritgøy! Men jeg har en, og da skal dere få en. Det er nesten fælt å ødelegge de her før jul, synes jeg. Men jeg klarer ikke å vente uansett. Hadde vært kjedelig å vente med julekalender til etter jul, liksom. Skal vi se da. Er det enda en kalender? Nei, oi! Wow! Det her er en hel hev av soft matte. Er det det der, eller? Ja, soft matte lip creams. Så kult! Det er enda en her. Oi! Herregud! Altså, jeg kommer jo til å ha leppeprodukter herfra til månen. Her har du både matte og metallics. Se så gøy! Her ser dere i hvert fall mange av de. Altså, går det an å kjøpe de her? For det her er jo egentlig dritfine julegaver. Yes! Jeg er litt usikker på om det her er riktig informasjon, men her kan du i hvert fall se de stedene som selger NYX, så kan det jo hende at de har akkurat de tingene her. Mest sannsynlig. Ja, jeg blir helt satt ut, ja. Det her er lite og kompakt. Kan det være ei litt da? Et lite øyeskyggepalett, tror du? Ja! Se så kul! Kul package. Yes. Wow. Let's try. Oi, jeg har masse gamle sånne swatches fra jobben i dag. Ok. Tusen hjertelig takk til NYX. Selvfølgelig så skal jeg ha en giveaway på den her. Men jeg tror faktisk at jeg skal kjøre giveaway på den her på Instagram. Og så har jeg giveaway på de tingene som jeg visste dere i stad på YouTube her. Veldig bra, altså! Herregud! Jeg er så heldig, og jeg gleder meg til å dele ut litt ting til dere også. Så sjekk ned i infoboksen litt sånn regler og sånn til å være med. Jeg tror faktisk at jeg skal sette meg ned nå og redigere den vloggen her og få gjort resten av jobben. Og så tror jeg også at jeg kanskje skal ta dere med i morgen, for da skal jeg til Oslo på et dritkult event. Jeg tror i hvert fall det blir veldig gøy. Jeg skal ha sceneshow, og det er masse greier. Så det blir artig! Da tror jeg egentlig at jeg kan si tusen hjertelig takk for at du så på, og håper at du synes det har vært gøy å være med på det litt sånn. Litt kjedelig egentlig dagen min i dag, men det har egentlig vært litt koselig også. Vi snakkes veldig snart igjen. Ha det! Bye bye.